Hollywood-stjerne. Han var beveget seg så tøft. Og så er det en helt tid som heter Charlie Chaplin. Har du hørt om han? Veldig tyst. Det er ikke så mange barn som har hørt om Charlie Chaplin, og det synes jeg er litt trist. Derfor har jeg laget en sang som handler om mine helter. Her er sangen Chaplin og Elvis er lik Tauris. Der er vi igjen. Nå er vi på rockekonsert. Jeg vil si en hånd opp i været. Dere voksne, dere har vært på rockekonsert. Så har vi headbang. Kom igjen! Fram og tilbake da. Så skal jeg fortelle litt om heltene mine for dere. Bra! Se på hånden, pappa. Den der inne, det er svarte. Han kan da. Han er med. Nydelig. Jeg så på Chaplin og jeg så på Elvis. Jeg smilte bredt og ble glad. Jeg likte begge, og slik ble jeg Tauris. Å glede andre er bra. Ja, Charlie Chaplin, han falt noen ganger. Å snakke vakke for han. Mens Elvis Presley, han sang sine sanger. Og satte hjerter i brann. Og nå løfter jeg hendene deres opp, liksom. Alle sammen. Så klapper vi sammen. Så alle blir nå med, en hylle skal skje. Og vi skal synge og le. Chaplin og Elvis er lik Tauris. Ja, alle kan vente det. Hatt den på hodet og stokken i handa. Og tærne peker rett ut. Så svinger stokken og får dem i panna. Det ender bra helt til slutt. Prikker på hofta med svelter ut halsen. En rockekonge på vei. Og de som ser på kan miste balansen. Fra scenen sies det høy. Høy. Nå løfter jeg henne opp igjen. Kom igjen nå! Så alle blir nå med, en hylle skal skje. Og vi skal synge og le. Chaplin og Elvis er lik Tauris. Ja, alle kan vel se det. Lystgitar nå, jenter! Spille lystgitar! Kom igjen! Du også! Og lystpiano, spille oppå der. Spille oppå sånn. Jeg vil ikke. Det går fint! Chaplin og Elvis, en hilsen fra Tauris. For meg så var dere best. Best til å showe og tulle på framglis. Best til å lage en fest. Siste innspurt. Begynner det å bli varmere inn i kroppen. Jeg løfter hendene. Så alle blir nå med, en hylle skal skje. Og vi skal synge og le. Chaplin og Elvis er lik Tauris. Ja, alle kan vel se det. En gang til! Så alle blir nå med, en hylle skal skje. Og vi skal synge og le. Chaplin og Elvis er lik Tauris. Ja, alle kan vel se det. Ja, alle kan vel se det. Thank you very much, I love you. Og det var fordi han leka, det er sikkert derfor han ble så gammel, tenker jeg. Og han hadde sånn hatt, og så hadde han stokk, og så fikk han folk til å le. Det er at han falt mye, og han var inspirert av det med mitt motto, som er å gå på trynet er jo bra, hvis du kan gjøre andre glad. Men etter han hadde falt, så hoppet han opp igjen. Han var kjempeflink til å hoppe, men ikke så flink som meg. Jeg er nemlig utrolig flink til å hoppe høyt. Jeg er kanskje verdens beste til å hoppe høyt, jeg. Skal jeg bevise det? Skal jeg bevise det? Ja. Da trenger jeg hjelp av en som er litt høy. Jeg så han nede i den blå stripete svarte genseren her nede. Han var med å rocke sånn skikkelig. Skal vi alle se på han? Han har ikke merket at vi snakker noe med henne. Alle se på han med blå. Der har vi den, ja! Kom opp, da! Jeg må ha hjelp til å holde den stokken her. Er det pappaen din? Ja, da klapper vi om pappaen din. Jeg så liksom han var skikkelig med på den rockegreia. Hei, hva heter du? Øystein. Det er jo Øystein, dere. Jeg tror han ser en jubelapplaus. Hei, Øystein. Jeg gir deg en klem, for jeg synes du klemmer alt for lite. Hvis man klemmer, så blir man sånn nære og god og glad og sånn. Du, Øystein. Chaplin hadde jo en sånn stokk og en hatt.
Og den kan brukes så mangt, for nå skal jeg vise hvor flink jeg er til å hoppe høyt. Så hvis han henger den der, Øystein, så skal jeg, vet du hva det kan brukes til da? Sånn holding. Nå skal jeg... Nei, jeg kommer med en ny idé nå. I stedet for at jeg viser, så kan du og jeg ta en konkurranse, Øystein. Om å gjøre å sparke høyest. Skal vi gjøre det? Hva synes dere, publikum? Skal vi ta en konkurranse? Skal jeg knuse Øystein i å hoppe høyt? Øystein, i den konkurransen her, så gjelder det å hoppe høyest, sparke hatten. Man skal også være kul. Man skal blande Chaplin og Elvis. Man skal bli til en Chaplis. Og da må man hoppe høyt og være kul samtidig. Og når jeg skal gjøre det, Øystein, så gjør jeg sånn. Hei, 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 hei. Jeg hopper litt sånn heiing underveis, så jeg. Jeg bare hopper litt nede her, sånn. Jeg vil være vinter og lage masse. Men da skal jeg prøve på et nytt vinter da. Jeg skal prøve å sparke høyere enn meg selv. Kom, følg meg nå. Hva er det for dere alle sammen? Kom igjen! Lei av å vente til etterpå. Jeg vil gjøre ting nå. Hva er det så vanskelig å forstå? Vil ikke venstre på å bli gammel og grå. Lett! Kjempelett da! Og nå er det Øystein. Og trenger skikkelig hjelp av dere å være på. Så begynner her nede. Nei, vi tar litt høyere. Bra, så stå på. Der. Kom igjen! Kom igjen, Øystein! Dere må ta. Så dere må klappe litt høyere, altså. Han trenger mer hjelp, Øystein. Ok, da er vi klare, Øystein. Ja, nå setter vi støte. Dere kan bedre! Kom igjen nå! Kom igjen da! Herlig! Nå er vi klare, Øystein. Oi! Den dere klapper høyt for, den vinner. Og først kan dere klappe på meg. Å, det var ikke dårlig. Og så kan dere klappe på Øystein! Jeg synes det er så morsomt dere blir uavgjort. Oi, helt likt! Var det ikke? Vant jeg? Ja, her oppe høres det helt likt ut. Nei, det... Ja, vi får prøve en gang til da. Klapp på meg først da. Ja. Skal ikke kimse av det? Og så var det Øystein! Jeg kan akkurat ha noen litt over på Øystein tider, liksom. Men jeg liker jo å gjøre folk glad, sa Øystein. Jeg skal la Stein gå til deg. Du skal få min nye CD. Dette her var ikke bra. Det som skjedde nå, det gjorde ingen av oss glad. Å nei, jeg hadde sparket ballen hardt. Den føyk i vei mot ruta, fikk en kjempefart. Der mot. Oh shit, hele vinduet gikk i knall. Mannen som var bak det synes ikke det var stas. Oh nei, han sa han visste hvem jeg var. Han hadde sett meg sammen med min mor og far. Gjerne ting det hender at jeg gjør. Gjør noen ting jeg kanskje ikke bør. Men det har vel skjedd oss alle før. At noen roper, stopp din amatør! Var det noen som må gå i fotball her, hørte jeg? Ok, kom opp her da. Hva heter du? Bare du. Melissa, kom hit. Gi Melissa en stor applaus. Ikke er så smart. Oi, unnskyld. Er du klar? Ikke sitt der! Nei! Åh, akkurat utenfor, vet du! La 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 la
et høyt i kor rett ved der du bor. Og vet du hva jeg mener og tror? Langrekke dans gjør deg glad, kan ikke komme fram. Glade mennesker har det bra. Og sang! La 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 la. Ikke sitt ned, men bli med og dans. Spinn gjerne med til din blomsterkrans. Gammel og ung, stå ikke på blod. Frier en og liv mot tro. For om du ruller, kniper eller går, er du skallet eller har langt hår, så kan du bli med på gatedans. Våg å ta en sjans. Oh yeah! Synger høyt i kor rett ved der du bor. Og vet du hva jeg mener og tror? At en dans gjør deg glad, du kan ikke komme fra. Glade mennesker har det bra. Synger høyt i kor rett ved der du bor. Og vet du hva jeg mener og tror? At en dans gjør deg glad, du kan ikke komme fra. Glade mennesker har det bra. Og alle sammen sa la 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 la. La-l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 a. Bra! Og applaus og greier. Vet du hva? Sett dere ned her sånn. På scenen. Så skal jeg ha den. Nå føler jeg vi har blitt en sånn ordentlig stor, fin vennegjeng. Ikke sant? Føler dere det? Nei, ikke. Sånn litt bekjent bare. Føler du at vi har blitt en god vennegjeng? Jeg føler i hvert fall det. Og venner, det er viktig å ha. For eksempel med en ballong så kan man blåse. Så kan man lure vennene sine. Fryser dere på øra? Skal man lure vennene sine til å tro at man griner selv om man er kjempeglad for noe? Det er skikkelig høy grining! Det er bra! Det var så bra! Jeg drømmer! Men man kan gjøre det enda mer kult da! Man kan lure vennene sine til å tro at man har luft i magen, selv om man ikke har det, følg med nå. Det er så bra her, Tom. Jeg liker meg hver gang. Men den beste rampestreken er at man kan skremme vennene sine. Jeg husker jeg skulle i en bursdag. Det var ikke den jeg møtte ho jenta i, men det var en annen bursdag. Og da tenkte jeg, nå skal jeg skremme bursdagbarnet. Så jeg luska meg jo inn der da, inn i bursdagen. Ingen så meg. Gjemte meg bak gardina, rett ved der de skulle sitte og spise. Og der stod jeg og blåste ballong. Jeg skulle skremme bursdagbarnet. Nå sitter du nærme, Terje. Ja. Alle hadde kommet, de satt rundt bordet og spiste pølser. Og drakk saft. Og ja, jeg sto bak gardina. Ingen hadde sett meg, jeg skulle skremme bursdagbarnet. Jeg sto bak og blåste ballong og skulle skremme han som hadde bursdag. Og slutt på pølser, kakene var kommet på bordet. Og ingen som hadde sett meg. Det ble ikke pølser på meg i den bursdagen. Skulle skremme bursdagbarnet. Jeg sto bak der og blåste en ganske stor oransje ballong. Det var slutt på kaken også nå. Bursdagen begynte å nærme seg slutten. Det var ingen som hadde sett meg. Jeg må godt kjøpe mindre neste gang, Tom. Det var ikke morsomste bursdagen jeg har vært i, men gjelder ikke jobb, som faren min sa. Så jeg sto bak der og blåste ballong. Bursdagen var jo over, så folk begynte å gå hjem, men jeg ga ikke opp. Fant du ikke større? Nei, det var leggetid.
Det skal være over for 4 timer siden. Ingen som hadde sett meg. Jeg lysket meg opp i kleskappet, opp i rommet til han som hadde bursdag. Skulle skremme henne, da. Utenfor hørte jeg helikopter og var på jakt og litt etter en i sånn. Etterlysning på Facebook, er det noen som har sett en i sånn rød trikot og blitt borte? Skulle i bursdag. Jeg sto i det, det var klokka passert midnatt, han hadde ikke bursdag lenger engang. Jeg sto der inne og blåste for langt. Det er det største jeg har sett. Nei, da ringeklokka ringte, han skulle på skolen, og nå et døgn siden sist jeg hadde spist. Kveldsnytt dagen før, har noen sett denne? Ingen hadde sett den. Da sto jeg kleska på poste. Gigant var råd. Nei, jeg var råd. Jeg lyska meg etter på vei til skolen. Blåste bare om. Blåste ganske svimmel. Store fri, jeg stod inn på hjørnet der og blåste bare om. Nei! Og der skotten! Takk. Var ikke det bra rampestrekk? Ja, den synes jeg fortjener en applaus. Hei, hei, hei. Saken den er grei. Nå skal alle sammen være med og fei. Klapp i takt. Ja, rytmen den er matt. Bare sleng deg med. Husk hva jeg har også på dine. Kom igjen, glade venn. Her er ikke noe om og men. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Kom deg opp og begynn å hopp. Hopp uten stopp. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Og vi klapper igjen. Stopp i gang. Og føler en slags klang. Til å danse rundt, bevege meg til denne sang. Er du klar? Og ja er rette svar. Og en og to og tre, nå gir vi alt vi har. Kom igjen, alle går sammen. Kom igjen, glade venn. Her ikke noe om og men. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Kom deg opp og begynn å hopp. Hopp uten stopp. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Du og du. Det ikke til å tro. Det så gøy, og ingen ønsker vel å snu. Du snill, og jeg håper at du vil. Og danse med meg, det får vi sikkert til. Ok, vi går sånn. Og vi peker ned. Svinger armen rundt. Peker. Perfekt tid. Så klapper på låret sånn. Hopp! Hopp, uten stopp. Og dere klapper. Og vi danser. Kom igjen nå, siste gang! Igjen, glade venn, her ikke noe om og men. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Kom deg opp og begynn å hopp. Hopp uten stopp. For jeg vil at alle skal ha en perfekt tid. Så er det hverandre hjemme. Så sier vi tusen hjertelig takk for oss. Det var moro. Kose deg videre. Kom gjerne ned og hilse på meg nå. Ha det! Thank you.
så nærme at Pappa Elise. Jeg får ikke bo!